Nå så har vi sett litt på Document Object Model og HTML, så skal vi se litt på manipulering via HTML, via JavaScript. Det første vi skal se på er noe vi allerede har gjort før. Så jeg tar document.getElementById, og så tar jeg en ID, og da tar jeg para 0. Så tar jeg inner html er lik hei. Og para 0, det er den som er her oppe. Det er en ID para 0. Og så sier jeg inner html, som betyr det som står inni her, der står første paragraf. Og så skal jeg endre det til hei. Dette er det vi har gjort mange ganger før når vi trykker på et eller annet for å få de eksemplene vi har gjort til det til å virke. Så jeg bare trykker enter, og da endrer jeg den første paragrafen til å bli hei. Det vi skal gjøre litt videre nå, det er at vi skal begynne å bruke litt variabler når jeg endrer dette her. Så jeg lager bare en ny variabel A. Er lik. Og så er jeg bare dokument. Og husk, vi må alltid ha den dokument først for å si at vi refererer til hele dokumentet. Og så sier jeg get element. Og nå har vi tatt fra ID, og det er det vi jo mest ofte gjør. Men vi kan også ta by tag name. Og da må vi ha en sånn. Og så kan vi ta en P. Og det som skjer nå, det er at vi får en variabel A som inneholder en matrise, eller en array, med alle paragrafene. Og den p-en her betyr alle de p-ene som er her oppe. Så han vil finne alle de som er i dokumentet. Trykk enter. Og hvis jeg nå trykker bare A for å se hva er det den inneholder, så inneholder den array para 0, para 1 og para 2, som er de id-ene som disse her har fått. Så jeg kan nå se for eksempel A 0. Og da refererer jeg altså til den første paragrafen. Dot inner, altså inner HTML er lik hei på deg. Skal vi se. Vi endrer den til første. For en 0 er allerede hei. Nå skal vi endre den her til å bli hei på deg. Så i arrayen. Så på den måten så får jeg alle paragrafene. Og når dere har litt større dokumenter, så vil dere fort ha mange paragrafer, dere vil ha mange headings og så videre. Så da kan du få en array med alle disse ved å bruke den som er get elements by tag name. Skal vi se. Klær den. Da nullstiller vi den, og så skal vi se på en til som er get element by class name. Og den er veldig kjekk for de som driver på med for eksempel CSS, der man ofte bruker class name. Og hvis jeg nå ser inn her, så ser jeg at jeg har disse tre paragrafene mine, men bare de to siste har en class som er tekst 1. Og class bruker vi veldig mye spesielt i CSS for å formatere dokumentet. Så jeg lager bare en ny variabel. Var s er lik dokument, så er det dokument.get, og denne her gangen så tar jeg class name, og så må jeg ha klassenavnet, og det er tekst en hos meg. Og da hvis jeg nå går inn og ser hva som er inni variabelen s, så ser jeg at nå har jeg para 1 og para 2, altså de to paragrafene som har den klassen her. Og så kan jeg gjøre likadan som tidligere, at jeg kan si S1 for eksempel, og S1 det er altså den som er para 2 her. Inner HTML er lik og endre den. Så nå har vi også sett på get element by ID, get by tag name og get by class name. Jeg tenker det holder for denne videoen. Eksempelfiler ligger ved her.
Prøv å gå inn og gjør det samme som jeg har gjort, og se om dere får det til å virke.